Når jeg skal koble på vekselspjåleren, så står jeg klar litt framfor. Jeg finner rett høgde og rygger sakte innunder. Så løfter jeg bilen til alle beina i lufta. Da passer jeg samtidig på at rullene treffer på innsida. Så starter jeg på venstre sida framme, skruer i hjørnelåsen, og slår og sikrer beina. Sånn gjør jeg det rundt bilen med alle fire beina. Her skal vi se litt nærmere på hvordan vi slår bein. Så setter jeg bilen i kjørestilling. Sjekker last på vekselspjåleren. Så kommer en utrolig viktig jobb, og det er etterstramming. Og det gjør vi bare etter noen få kilometer. Og jeg gjør det kanskje flere ganger. Og det gjelder alle fire hjørnelåsene. God tur!